Jeg sitter på kontoret mitt i en betongbygning, midt i Kabul City, altså Kabul, hovedstaden i Afghanistan. Og så kommer operasjonsoffiseren min løpende inn på kontoret mitt, så sier han, det en norsk kjøterkolonne som har blitt utsatt for en veibombe. Den følelsen der misunner jeg ingen. Jeg unner ingen å ha den følelsen. Det var all informasjon. Løper opp i det operasjonsrommet som vi har. Og så ber jeg om hva har skjedd på å høre informasjonen. Og den første informasjonen jeg får, det at en norsk kjøretøyklone har blitt truffet av en kjøretøybombe, en drosje, og det et ukjent antall døde og sårede. Første melding. Altid feil, har jeg lært meg med erfaring. Så jeg sier, sjekk det en gang til. Jeg venter, før jeg melder fra over. Så går det 2 minutter, så kommer det en ny melding. Blitt truffet av kjøretøy, bombe. Ingen skad, ingen såret. 2 kjøretøy øde. Og det var i den situasjonen, i den prosessen der, at alle mine gjorde akkurat det Svein sa. Hva gjør du nå, sjef? Hva gjør vi nå, før vi fikk vite hva som egentlig hadde skjedd? Alle så på lederen. Alle så på sjefen. Og etter at vi var ferdig med den seansen, så kommer min operasjonsoffiser ned til meg på kontoret når tingene hadde roet seg ned. Og så kommer han inn på kontoret, så lukker han døra. Og så sier han at, sjef, du bestod testen. Test? Hvilken test? Du gjorde prosedyrene. Du fulgte planen. Du fikk ikke panikk.